Zaptec tilbyr utbyggbare ladesystemer for borettslag, sameier, næringseiendom, statlige og private bedrifter. Ladesystemet som er utviklet og produsert i Norge, består av ladestasjoner, infrastruktur og software som styrer ladingen. Med Zaptecs unike system er det enkelt å komme i gang med noen få ladestasjoner, og du kan starte med den strømmen som er tilgjengelig i bygget fra før. Flatkabel monteres langs vegg eller tak til alle parkeringsplassene. Elektrikeren monterer ladestasjonen til flatkabelen. Ladestasjonen fungerer for alle biltyper. Med et Zaptec-ladesystem får du høyere ladefart og god utnyttelse av eksisterende elanlegg. Det er kun Zaptec som kan tilby fasebalansering. Den unike løsningen for fasebalansering gjør at alle tre strømfasene utnyttes optimalt. Mange elbiler lader kun på én av fasene, og vårt system vil da automatisk fordele strømlasten på alle tre faser. Når flere biler kobler seg på, endres ladefarten slik at alle får strøm. Har du begrenset kapasitet i elanlegget, kan du måle byggets forbruk med Zaptec APM. Ladesystemet tilpasser seg da automatisk byggets strømforbruk. Kjør grønt og bidra til reduserte klimautslipp ved å bruke den eksisterende strømkapasiteten på en mest mulig effektiv måte. Lad raskt og sikkert med Zaptec.